God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny episode av The Hunter Call of the Wild. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal vi ta og sjekke ut en god del nye spennende ting som da har kommet til spillet. Så jeg er superspent, jeg håper virkelig du er det også. Jeg er hjemme fra Spania. Har du ikke sjekket ut Spania-bloggen min, ja, så må du ta og gjøre det, for den er virkelig spennende, og jeg jobber virkelig hardt. Men nå tilbake til spillet The Hunter Call of the Wild, selvfølgelig. For de har jo kommet opp med en god del nye oppdateringer som jeg har veldig lyst til å prøve. Og det er nemlig at de har kommet ut med telt, de har kommet ut med ATV. Og jeg husker det at når jeg startet med det spillet her nå, så var det en ting jeg ønsket, og det var nemlig en ATV. Så det skal vi ta og se på i dag. Så riffla og sånn, her er det mye mer andre riffler og sånn. Jeg har 40.000 laken, fytti katta steke pannkake. Det er mye peng da, det er mye peng. Jeg husker ikke at jeg hadde drept så mye, men jeg har sikkert fått det fra... Nei, jeg aner ikke hvorfor jeg hadde det egentlig ikke. Så skal vi se her nå, har vi noe consumables? Det var ikke sense, var det ikke binoculars? Det er veldig spennende. Tense her, vet du, og det koster 6.000. Jeg vil ha et... kamotelt. Så vet du, da har jeg kjøpt det, jeg har kjøpt den der. Jeg gjorde veldig, tenker jeg. Og her er ATV. Her er det noe ond, ok, jeg eier alle sammen. Ok, ja, men det er greit da, jeg eier alle ATV-ene. Da vet jeg alle folk hvor de er med. Så i backpacken vår så har vi... Her er flere telt, her er det telt 4, kanskje. Jeg har mange telt, tilvis. Ja, ja, det går sikkert bra. Andre male og female, og vi har... Ok, mye spennende om andre ord. Og så har vi ATV-en som er her, og jeg vil ha en charcoal crimson jade. Jeg skal ha charcoal. Ok, den er nice. Så hva hvis jeg går nå her nå, og så går jeg på inventory? Det må jeg ikke. Jeg må tilbake her. Og så må jeg garage. ATV, request, your vehicle has arrived. Åh, der er en, grisekult. Dette er nice, M for et eller annet. Inventory, hvor finner jeg teltbitene? Ok, men da har jeg så også funnet ut det meste av ATV og tent og alpaka. Så da er jeg superspent på å kjøre den her også. Veldig, veldig spent også. Starte nå. Og der er vi av gårde. Så utrolig, utrolig fett. Ok, vi må jo finne til plass hvor vi skal hen da. Her var veldig mye spørsmål som skjer her nå. Oppdraget er jo å dra dit, så vi kan jo ta turen bort dit. Kan vi ta oss og gjøre da? Det tror jeg nok vi faktisk kan ta og gjøre, selv om vi faktisk finner i noe. Kan vi jo ta og gjøre. Så da bare følger vi veien, så å si. Så kjører vi på, rett og slett. Dette er så stille altså, dette er så tøft. Det sier jeg at dette jeg har savnet. Med spillet her, altså. Det er et veldig, veldig stort spill. Stort, stort, stort map. Og da trenger vi noe transport. Selvfølgelig så er jo alt spillet at det går. Så sier nesten hele tiden. Men om det er en ting jeg savnet, så har det vært noen form for transport. Og der kommer ATV kjempebra. Ikke savnet noen bil eller noe sånt, men en ATV. Perfekt. Det er nydelig. Oi, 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 jeg skal se her sledde her også. Har jo en skikkelig drift også. Det er grisekult. Så vi er snart på vei nå, vet ikke hvor mye, 50 km i timen allerede. Jeg vet ikke om det er noen boost her eller som vi kan ta og kjøre på med. Tror ikke det. Men vi nærmer oss sikkert snart vei nå, så får vi ta og prøve å fullføre oppdraget. For jeg prøvde på å fullføre oppdraget der i sted. Det jeg skal ta og gjøre nå er å plassere et telt denne gangen her. Skal jeg se på mappen hvor vi er. Ok, vi har kommet oss... Ok, vi er litt langt unna, ennå. Så da ser jeg ved det, da har vi kommet oss hit. Og da, oi, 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 herregud. Herregud. Ok, så da tar vi bare å kjøre oppover. Vi skal fortsette veien her, for at oppdraget vårt er i Petershine Cornfields. Og så skal vi ta over skjermannsket, og så da plasserer teltet, for jeg har funnet ut på hvordan du plasserer teltet, hvordan du gjør det hele greia der. Jo, det var litt komplisert. Det var liksom ikke så veldig bra forklart, egentlig, ikke det hele tatt, på hvordan du gjør det. Men det har jeg funnet ut av nå. Petershine Cornfield. Ok. Skal vi se, hvor tenker jeg å sette opp leir, skulle du si? Hvor tenker jeg å slå opp leir? Oppe i skråningen her kan jo være ganske litt da, tenker jeg, og det er borti der det. Men en ting sikkert da, det er at ATV-ene lager veldig, veldig mye lyd. Det ser jo at det er jo fullt på det røde der. Det er utrolig fullt også. Ah, ok, og så skal vi ta og passe ut telt. Da må jeg trykke på 5. Og så må jeg prøve å plassere ut her, tenker jeg. Sånn ja, nice. Og så kan jeg entre sånn der. Det er rått, ass. Det er rått. Så skjer ikke fiendene meg. Eller fiendene, skulle du si. Da skjer ikke dyrene meg. Men da har jeg jo mitt lille telt også. Så det er egentlig bare å ta spektret, eller bare skal opp og se rundt, egentlig. Bare ta og vente. Her blir jo mitt nye lookout. For å si det sånn. Så morsomt. Så stille.
at jeg ikke har brukt det her før. Og så skal vi se om jeg klarer å fjerne det her. Klarer jeg å fjerne det her nå? Der da, dismantle. Ok, kjempebra. Da ser du at det er verdt noe her, vet du. Ok, I'm pretty impressed. Actually, jeg er veldig, veldig imponert. Skal vi komme oss og gå her? Skal vi komme oss til en ny plass? En ny looking spot? Tur kjenner det blir vanskelig altså å finne followere her. Men det er jo nesten stokka ikke dumme oss som går og kjører med ATV her da. Det går jo egentlig rett og slett ikke å kjøre med ATV her. Det lager jo så mye da at det er helt sykt. Men så er det 60. Jeg tror ikke ATV-en går fortere enn 60 egentlig. Tror ikke, jeg tror det der er det maks. I nye bakke så går den sikkert litt fortere enn. Nå kjører jeg over fartsgrensa. Å herregud. Slipson i reier også. Nå vekker jeg jo alt. Men da kan vi bruke anledningen til å parke da, til å være med oss da, inne her. Nei, jeg tror da, jeg skal ikke gjøre det. Jeg skal ikke parke her. Oi! I alle dager. Det begynner å bli ødelagt den her også. Må reparere noe her også. Slik ikke. Men da hadde du lyst med, så jeg bare cruiser rundt egentlig, for du har jo den hele verden der. Vi kan jo gå faktisk på multiplayer og spille og kjøre med ATV og kose oss der. Skal vi se, skal vi se det skjedde da. Oh, damn! Oh, så dere... What? Men da, fem nå, fem nå. Såker flammene der, så kommer det bra. Oh damn. Men, nå tilbake til oppdraget. Oppdraget vårt er å skyte to follow deer. Og jeg klarer ikke å gjøre det hvis jeg skal da og kjøre rundt som en liten tulling, som jeg hjelper å gjøre nå. Jeg skremmer jo alt og alle. Gjør jeg jo kjempe ikke å klare noe her nå, vet du. Når jeg gjør sånn som det her. Det er sånn tydelig som jeg har det så utrolig morsomt. Men det er viktig, viktig å ha det morsomt. Jeg kan jo gå frem og tilbake og plassere litt flere telt. Det kan jeg ta og gjøre. Men da er jeg egentlig masken bare på å sette opp et telt og bare kose meg. Men, vet du, jeg kan ikke ta og gjøre det her en annen gang. Så kan jeg ta og dra en plass. Kan ikke ta og gjøre det. Prøv å finne et eller annet nytt, for eksempel. Outpost er der. Her har vi en outpost. Og der er en outpost. Ok, da skal vi ta og kjøre dit vi. Skal vi ta og gjøre her, 2 kilometer. Lurer på om jeg ikke har vært her før, jeg. Nei, for vi startet jo. Her er en av post. Og så har jeg ikke vært der enda. Ok, ja, men da kan vi ta og dra litt da, hvis jeg ikke har vært der. Da kan vi faktisk ta og bruke ATV-en her til noe også. Se om du kan ta og fast travel det. Så ønsker ikke jeg heller å ta og gjøre det. Nei, jeg gjør ikke det, for nå har jeg ATV. Jeg har transport, og det vil si at da kan jeg ta og komme meg enkelt og greit dit. Jeg bare å følge veien. Rett og slett. For det var liksom det, når jeg startet å spille her, så var jeg merket at det var vei her, jeg lurer på om det var et eller annet ting som jeg kan bruke da, på å komme meg frem og tilbake. For det er jo en vei her, og vei brukes jo stort sett av kjøretøy. Men det var ingenting i spillet. Var ikke jeg, og det synes jeg var litt sjokkerende, det var bare en liten feil i mappen, skulle du si da. Åh, vi krasje, nesten, å herregud. Svingradet som her var ikke så stort som jeg trodde. Skal vi ta en skikkelig... Men hva er det vel? Jeg bare ser rett gjennom. Det var ikke like stemning det, altså, å se rett gjennom. Men jeg skulle ønske det kunne vært noe boost eller noe sånt. Kjørt enda fortere. For den kommer ikke så veldig ut opp, altså. Her er den på 37, liksom. Kan jeg bare kjøre på kaninen? Nei, jeg kan ikke gjøre det, herregud. Nå er jeg mer slem, jeg. Rett og slett. Ok, 950 meter igjen, så sier nesten en kilometer til jeg når min destinasjon. Jeg husker, vi har en GPS i bra, eller morfar en GPS i bra, og sier sånn, efter 100 meter, sving til høyre. Sånn svensk berte. Jævlig morsomt. Ok, men det er jo litt stykke da. Ser du jo litt utsikten nå. Oi, 80. Jeg vil så klare å komme oss opp i 80 her, altså. Å, herregud, nedbakken her var jo bare sykt nice da. 62, kommer vi til opp i 80 en gang. Går den ikke med en 62? Jeg tror den lokker på 62. Åh! Så trist. Den er lokket på 60 igjen. Ja, ja. Det går sikkert bra. Og så vet du, her, Ritterstein Lake. Nå skal vi inn hit, så er det jo perfekt, vet du. Det er jo helt perfekt å bruke... ATV her, og kjøre og bruke kjøtøy her nå. Her er jo et hus å kjøre sånn, eller hvert hus i alle fall. Med et flagg. Sikkert noe historie her også, for det her er jo Tyskland. Landmark. Ok. Ja, fikk landmark. Fikk XP. Fikk cash.
hva som står og hva som er Agnus, jeg vet ikke, ja. Men vi kommer i alle fall til en ny plass, og det er jeg veldig, veldig glad for at vi gjør. Yes, en ny plass, herlig. Det er digg, det er nice. Og det er fint da, du. Parker vi bare her. Ritterstein. Claim. Da vet du, har vi åpnet en outpost, fast travel and facility available. Det er kult. Får litt expo for det også. Den ble jo spawnet rett inn, ja. Det visste ikke jeg. Oi. Ja, jeg må kanskje da flytte. Må jeg ta høyre. Hvor kan jeg ta parker da? Må jo rygge den plass også. Så jeg tar jo bare å rygge en... Her da. Fin plass. Hva står det her da? Står det noe spesielt her da? Det gjør ikke det hele, vet du. Og så har vi lager, og så har vi soveplass, og så har vi alt det basice, så å si. Men, i alle fall, kort liten, veldig morsom video, hvor vi tar og sjekker ut ATV, hvor vi tar og sjekker ut telt. Det er kjempekult. Jeg visste dere ikke det andre teltet, forresten, jo ikke. De er oppe i inventory, som er faktisk da å drege det. Det og det. Så vi har to telt, eller jeg har flere telt da, men... Det skal jeg vise dere da, det var bare hvordan dere gjorde det. Så vi har en type av teltet her. Og så har vi annen type av det teltet her, som er litt mer classic. Far away from nearby structures. Ok, sånn. Der, så da har vi to telt. Vi har teltet her som jeg var inne i sted. Det er basic, det er ikke noe stor greier. Og så har vi det teltet her da. Litt mer sånn koselig greier hvor vi har faktisk. Og hva har vi her? Access. Vi har soveplass. Vi har dismantlen. Hva kan vi access her da? Kan vi kjøpe ting her? Kødde? Vi har et telt hvor vi kan kjøpe ting. Så da her har vi jo egentlig alt vi trenger. Da har vi jo en sånn outpost. Og så kan vi også ta og... Skal vi se hvis vi da finner på mappen her nå. Sånn. Så kan jeg faktisk ta bare og... Fast travel. Jeg mener at det er mulig. Ja, kanskje ikke akkurat nå. Men... vi finner ut i alle fall snarest. Så det er jo kjempekult. Jeg digger det. Jeg gleder meg mye mer til å spille her. Håper virkelig også du liker det, så gjerne å kommentere på hva du ønsker å se meg gjøre i spillet. Jeg skal ta og gå tilbake til der jeg var i sted, så skal jeg ta og skyte tofaldig, så bare gjør for oppdraget der, for jeg har en følelse på samtidig å ta mye mer lengre tid enn forventet. Så hvis du likte videoen, så ta gjerne å legge en tommel opp, gjerne å kommentere, så gjerne å abonner, så får du, kjære deg, ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Shalabais!